Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderadio. Trøndelagkraft, vi gir hele Trøndelagkraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike. I dag er vi i kaffepraten her på Munkeby Herberge. Gjesten min er Ingvild Kjerkol, den nyvalgte lederen i Vepsebolet Trøndelag Arbeiderparti. Ingvild Kjerkol, hjertelig velkommen hit til oss i kaffepraten på Trønder TV. Tusen takk for det. Hyggelig å være her. Det har jo vært underlig tid, skal jeg si. Altså, du er jo nå nyvalgt leder i Trøndelag Arbeiderparti, og det på et årsmøte som jeg tror store deler av Norges befolkning fikk med seg. Det var jo virkelig sentrum av enhver nyhetsdekning i lang tid, det her årsmøtet. Ja. Hvordan har du opplevd det her tida? Nei, det har vært en... Høsten er jo alltid kort, men den her har vært ekstra kort og ekstra intens. Og hvis du hadde spurt meg for et halvt år siden om jeg hadde tenkt å bli leder i Trøndelag Arbeiderparti, så gikk jeg jo ikke med noen tanker om det. Men sånn som ting utviklet seg i opptakten til det årsmøtet, så følte jeg en veldig sterk forpliktelse og også en stor motivasjon for å gjøre en jobb for fylkespartiet mitt. I en tid hvor det rett og slett er nødvendig å trå til litt, selv om det ikke er behagelig. For det var ikke behagelig for mange av oss på det årsmøtet, men jeg mener at vi bevilget oss selv et nullpunkt, og vi har kommet veldig godt i gang med det politiske arbeidet. Og det som er litt vondt og vanskelig, det er jo ofte vondt og vanskelig, fordi at det også er veldig, veldig viktig. Og den liksom, hva skal jeg si, de motsetningene der, det tror jeg du må være litt sånn politikertype, kanskje, og litt sånn organisasjonsmenneske for å forstå, da. Og det er nok jeg. Jeg er et organisasjonsmenneske, og nå var det på tide å ta på seg et ansvar for organisasjonen i Trøndelag. Ja, for du hadde jo ikke sånn sett fritidsproblemer fra før, altså. Du er jo stortingsrepresentant, du er det som er, kalles fraksjonsleder, altså leder Arbeiderpartiets arbeid med helsesaker, og du sitter i sentralstyret i Arbeiderpartiet og har gjort det i flere år. Så du har jo gjort alt det her, Bjørn Håkon. Ja, da, så jeg vet jo omtrent cirka hvordan du har det. Ja. Altså, hvordan får du hele tida til å strekke til, da? Nei, vi skulle gjerne hatt noen flere timer i døgnet, men det er veldig mange mennesker som har det travelt, altså. Jeg omgås jo veldig mye folk som ikke er toppolitikere, og de er også aktiv og engasjert i store deler av døgnets timer. Sånn at du må nå for det første være gift med en som har forståelse for dine prioriteringer, og det er noe jeg er så heldig at jeg er. Og så må du prioritere. Og så er det er jo også sånn at for meg så er det jo ikke noe skille mellom interessen, engasjementet, hobbyen, hvis du vil kalle det det, og det som er liksom hverdagsjobben min. Så jeg føler jo meg heldig som får lov til å bruke meg selv så mye på noe som for meg oppleves som meningsfullt. Så jeg ser ikke sånn på det, da, at det er veldig travelt, selv om jeg kan jo rekne timer, og jeg ser jo at det er travelt i perioder, og det merker en jo. Men det er jo et privilegium. Ja. Ingrid, hvis vi ser et år frem i tid, da er vi ferdig med valg, stortingsvalg og regjeringsforhandlinger eventuelt, og vi har en ny regjering på plass. Hvordan tror du det kommer til å se ut om et års tid? Nei, da håper jeg og tror at vi har gjort et godt valg, vi som representerer opposisjonen i dag, Arbeiderpartiet først og fremst, og at vi er i ferd med å danne en ny regjering som er
kanskje i rødgrønn regjering, sånn som vi har hatt før, men i hvert fall ikke ut av et borgerlig flertall, sånn som vi har hatt de to siste periodene. Mm. Men det er ikke noe tvil om at Arbeiderpartiet er nødt til å løfte seg for at det skal bli et godt og vellykka prosjekt. Mm. Og det er noe det jeg står opp for om morgenen for å påverske. Mm. Og jeg tror det er mulig, selv om alle vi som er aktive nå og har Arbeiderpartiet nåla på brøstet, vi opplever tunge dager, men da er det noe våres lodd å gjøre noe med det. Og jeg er i en posisjon til å gjøre noe med det. Og det må være min motivasjon, sånn tenker jeg da med det. Når man leser meningsmålinger og ser at Arbeiderpartiet er liksom rundt 20%, da, hva er det som har skjedd? Nei, jeg tror nok at det er sammensatt, og det er klart vi ser jo våre søsterpartier, det er jo ofte den første sånn go-to-forklaringen. Mm. De har jo hatt synkende oppslutning. Mm. Partier som har helhetlig styring som sitt oppdrag, og det har Arbeiderpartiet. Vi har vokset ut av arbeiderbevegelsen, representert arbeidstakerne veldig tydelig da vi ble etablert som politisk parti. Og så har vi vært greina ut til den velferdsstaten som har vokst frem og gitt rettigheter og muligheter for flere. Forena industriarbeideren med sykepleieren, hjelpepleieren, overlegen, jeg jobber mye med helse, men også den bedriftseieren og alle dem som jobber i tjenesteytende næringer. Vi har vært liksom dem som har balansert ut interessemotsetningene, og sånn sett vært en politisk kraft for at framgangen som vi som nasjon opplever skal komme all til gode. Mm. Og rommet for den type partier er nok blitt mindre, med mer polarisering. Finanskrisen for ca. 10 år siden, de etterdønningene den fulgte med seg. Og det vi ser nå med store globale spørsmål, klimakrise, økt anspenthet i utenrikspolitikken, et valg i USA, hele det der mer polariserte bildet, det gjør det trangere for oss i Arbeiderpartiet. Men det er ikke svaret. Jeg mener det er så enkelt som at vi ikke har prestert godt nok. Folk har ikke kjent igjen det sosialdemokratiske prosjektet, og da får vi sviktende oppslutning. Så jeg har en veldig rasjonell tilnærming til hvorfor vi ligger på 20%. Jeg tror ikke vi kan skylde på noen andre inni oss selv. Og det er også Arbeiderpartiet som må gjøre jobben for at vi skal lese målinger på 21% og puste letta ut. Det er ikke der jeg ønsker å være. Jeg kommer fra Nord-Trøndelag, hvor vi har gjort opp valg på over 40%. Ja. Og det handler om å gi mest mulig velferd til flest mulig, lengst mulig. Og for å få til det, så må du ha en tydelig industripolitikk, og du må ha en tydelig fordelingspolitikk. Det er helhetlig tilnærming. Og det er kanskje ikke det som gir den sterkeste politiske dagsorden i våre dager, da. Men det er viktig. Men er problemet at velgerne ikke forstår det dere sier, eller at det dere sier er uforståelig? Jeg tror det er begge deler, og du må huske på det, her vet jo du godt, Bjørn Håkon, for du har jo vært en av oss, at vi er jo også landets største frivillige organisasjon. Gro Harlem Brundtland, hun sa alltid at vi har de beste lyttepostene fordi vi har så mange medlemmer. Vi har 55 000 medlemmer, de lever i et lokalsamfunn, og det som er viktig i folks hverdag, det må alltid være det viktigste i Arbeiderpartiets politikk. Mm. Og det er klart at vi må være gjenkjennelige like mye internt som overfor velgerne. Og der tror jeg vi har holdt på med det vi skulle ha gjort de siste årene. Det har vært mye distraksjoner med personfokus, og folk kjenner jo den nære historien på det. Vi har ett oppdrag, vi, og det er å levere det velgerne forventer av oss. Og det er bare sånn vi kan løfte oss også. Og den jobben er vi godt i gang med i Trøndelag Arbeiderparti. Det kan jeg love deg. Det er et veldig motivert styre
som ønsker å ta Trøndelag trygt videre nå når vi står i en pandemi hvor arbeidsplassene har blitt utrygg, hvor helsetjenesten har tøyd strikken langt, og hvor alle de samfunnsproblemene vi hadde før pandemien fortsatt er der, og mange av dem har også blitt mer alvorlige. Så det er nok av oppgaver å ta tak i, og det gjenkjennelige Arbeiderparti-prosjektet, det er å føre oss trygt ut av en sånn krise. Det er det Arbeiderpartiet forventes å skulle gjøre. Men akkurat i disse tider så er det jo på en måte ikke Høyre og KrF og Venstre som stikker av med velgerne deres, det er jo Senterpartiet. Som dere skal i regjering med. Hva tror du det skyldes at det er at Senterpartiet nå altså har meningsmålinger der de snuser på 20% og er nesten like stor som ørnen i norsk politikk? Nei, nå kommer jeg fra et område hvor Senterpartiet alltid har vært stort, og de har vært vel så ofte konkurrent som samarbeidspartner lokalt her i Trøndelag. Jeg tror det handler om at vi underpresterer, og at kanskje de overpresterer. Det er ikke noe tvil om at den regjeringen vi har tøyd strikken for langt når det gjelder å ha trua på store sentrale enheter innenfor hver eneste sektor. Det tror jeg også er en erkjennelse langt inn i Høyres kontorer. Og den som klarer å målbære det veldig tydelig, det er Trygve Slagsvold Vedum. Den avmaktsopplevelsen som mange distrikt opplever når særlig statlige arbeidsplasser flyttes på, der tror jeg Senterpartiet har klart å målbære en frustrasjon som veldig mange arbeiderpartifolk deler. Så jeg tror jo at mange av våre egne også er misfornøyd med vår innsats, og det er et alvorlig problem for oss i Arbeiderpartiet. Vi er i kraft når vi er samlet, og så har vi jo stort spenn i vårt parti. Det er jo ulempen med å være et stort parti, men det er også den formidable styrken med å være et stort parti. Det at da kan du fremstå som en politisk kraft, men hvis du lar det distrahere deg, så har vi jo tilsvarende utfordringer, og det har vi sett ganske tydelig nå. Jeg tror på å være ærlig på det. Jeg tror ikke på å skylde på alle andre. Det har jo vært veldig mye personkonflikt og lite politikk en periode. Og i Trøndelag veldig mye rundt Trond Giske. Og historien kjenner jo de fleste. Han var jo innstilt som ny fylkespartileder, og så av så mange grunner så ble det ikke sånn. Men det var jo på mange måter liksom to fløye. De som var veldig for Trond, og de som var veldig imot at han skulle velges som partileder i Trøndelag. Tror du det vil være mulig å forene igjen de her fløyene, eller er sårene så djup at det vil ta lang tid før du eventuelt greier det? Jeg tror ikke vi skal undervurdere det. Det tror jeg absolutt ikke. Og det gjør heller ikke det nye styret som jeg fikk med meg fra årsmøtet. Vi har jobbet veldig mye med det her allerede. Og jeg tror det handler om noe så grunnleggende som at vi må gjenvinne den lojaliteten til partiet som forener oss. Det er jo det som forener oss. Og så tror jeg at opplevelsen er veldig forskjellig rundt omkring. Så det blir veldig viktig for oss å prioritere å ha både kontakt direkte med medlemmene og ha god kontakt med kommunepartiene. Kommunepartiene er jo egentlig grunnstoffet i et politisk parti. Fordi at det er jo lokalt engasjementet fra medlemmene er. Det er jo der du går på partimøter, det er der du diskuterer de sakene som er viktige akkurat på den plassen du bor. Og akkurat hva som skjer på den plassen du bor, det tror jeg har blitt viktigere i politikken generelt. At hva som skjer her hos oss, og hvordan det blir sett av omverdenen, det tror jeg har større betydning. Og det er jo også et utslag av at vi har sentralisering. Det er en sterk kraft. Vi har mer profesjonalisering innenfor alle yrker, sant? Det er høyere krav til kompetanse. Alle må ha et
et visst nivå av utdanning nå for å være kvalifisert for arbeidslivet. Mm. Så det er jo et mer komplekst samfunn, og det ser du også i Arbeiderpartiet. Akkurat i synet på Trond Giske så ble det veldig polarisert akkurat når Trond sitt kandidatur var i spill. Mm. Men jeg tror jo også at folk veldig fort nyorienterer seg. Mm. For det, Trond sitt kandidatur er jo ikke i spill lenger. Det har jo Trond avklart selv. Mm. Sånn at vi har andre utsikter nå. Mm. Ja. Våre svårere, som har sett dem på TV før, kan man si, de er jo, ja, det siste tida har de sett dem mye som leder i Trøndelag Arbeiderparti, men vi ble jo kjent med det som helsepolitikeren. Mm. Det er jo nærmest opplest og vedtatt i Norge at hvis det blir regjeringsskifte høsten 2021, du skal slippe å kommentere det, så blir du den nye helseministeren. Drikk litt kaffe mens du. Men jeg tenker, helt uavhengig av akkurat den påstanden, så kunne det vært artig å høre deg reflektere litt over hva er de store utfordringene på helseområdet. Mm. Altså, du ønsker jo et regjeringsskifte, uavhengig av din posisjon i den nye regjeringen. Hva er det den regjeringen må gå løs på? Ja, i den situasjonen vi står i dag, så er det jo ingen som tviler på hvor viktig helse egentlig er. Mm. Vi har en pandemi nå. Helse kan slå bedrifter konkurs. Helseutfordringer kan få samfunnet til å bryte sammen. Mm. Så det å ha en tydelig helsepolitikk i et lite land som Norge med 5 millioner innbyggere, at vi har en offentlig, solidarisk helsetjeneste, det er utrolig viktig. Og det er jo en jobb som må forsvares hver dag. Nå har vi hatt 8 år med Høyre-regjering, og bit for bit så har man jo prøvd å splitte opp og privatisere deler av denne sterke offentlige helsetjenesten, som har vist seg å være et formidabelt bolverk under en pandemi. Mm. Det er noen store samfunnsutfordringer som handler om at vi blir flere eldre. Og det har vi snakket om lenge. Men nå blir vi virkelig flere eldre, altså. Mm. Faren min, han var født i 46, det såkalte gledeskullet etter krigen. Og det er jo fortsatt det største barnekullet som er registrert i Norge. Mm. Hvis han hadde levd, så hadde han vært 74 år. Mm. Om 10 år ville han vært 84 år. Og veldig mange av dem har vært med på en velstandsutvikling som gjør at de får leve lenge, men de blir også mye sykere mot slutten. Mm. Og vi har også veldig mange flere som overleve alvorlig sykdom, som ikke dør av sin kroniske sykdom, men som må pleie inn hele livet. Så det å ha en god helsetjeneste, det genererer også nye helseutfordringer. Sånn at det vil være et stort press på helsetjenesten i fremtiden, og det betyr at vi må lykkes med å gjøre noen ting annerledes, og så må vi også ha kompetent personell inn i den tjenesten. Ikke et sånt omfang at det går utover den delen av samfunnet som skaper verdiene og som finansierer de her fantastiske velferdstjenestene, mm. men sånn at det blir trygt og godt, og at vi ikke må gå ned på trygghet og kvalitet i fremtiden, fordi at behovene øker. Mm. Og det er jo en spennende politisk utfordring, da. Det er jo ikke noe tvil om det. Du har jo prøvd deg på den, du også. Mm. Samhandlingsreformen, der har vi ambisjoner om å lage en samhandlingsreform 2.0. Mm. Vi mener egentlig at du gjorde bare halve jobben da, Bjarne Håkon. Mm. Du fikk sykehusene til å jobbe annerledes. Men nå må vi ha et løft i den helsetjenesten som er nært der folk bor, mm. sånn at den har bedre kvalitet og kan takle det sykdomspanorama som vi vet kommer. Med mer alvorlige lidelser som da krever mer kompetanse og mer kvalitet i den behandlingen som skal gis. Men hvis du ser fremover, som du beskriver, ikke sant, veksten i antall eldre, det at folk lever stadig lenger selv om de er syke, og ikke minst så ser vi at det skjer enorm utvikling på medisinområdet, at du får noe genterapi og veldig mange nye behandlingsformer, og de karakteriseres jo ved det at de ofte, ja, det kan koste 1 million for en behandling. Greier vi, tror du at vi greier å ta vare på det her fellesskapsorienterte helsevesenet? Det må vi gjøre, for jeg mener den alternative modellen, at hver enkelt tar mer ansvar selv, også for behandlinger man skulle trenge, den koster faktisk mer. Mm. Så jeg mener vi må lykkes med det. Mm.
Og en av de store politiske seirene i denne mørke tida hvor vi har vært i opposisjon, det er jo blant annet en ny bioteknologilov som gir nytt håp for veldig mange norske pasienter med mer genterapeutiske metoder. Og så må vi jo huske på at det man vil oppnå med disse nye medisinene, det er jo at du får den behandlingen som er riktig for deg, basert på de kodene som ligger i din genetikk, sant? Og den måten vi holder på i dag, det er jo å behandle deg utifra en gruppe pasienter som har effekt av den behandlingen. Og hvis vi lykkes med den omstillingen, så vil det være lønnsomt, selv om det vil... Ikke sikkert det blir dyrere. Nei, det er ikke sikkert det blir dyrere. Og den dyreste behandlingen er jo den som ikke virker. Og vi gir jo veldig mye behandling som dessverre ikke virker, fordi at den er prøvd ut på en gruppe og ikke på et individ. Så det er utrolig spennende tider, da. Det er det. Hva var det som gjorde at du ble så engasjert i politikk? Hva var det liksom, altså jeg tenker, når det er så mange veier livet kan ta, hva var det som førte deg inn i politikken, og til de grader førte deg inn i politikken? Ja, nei, det har egentlig aldri følt det som et valg, da. Det bare ble sånn. Det at jeg har... I den heimen jeg ble født inn i da, alltid fra jeg var helt bitte lita, så har jeg følt at min stemme har vært akkurat like viktig som alle andre sine stemmer. Foreldrene mine var 68-ere og ganske sånn radikale ungdommer når de fikk barn, og flat struktur. Vi hadde faktisk en gammel protokoll i bokhylla hjem fra familieråd i 79, og jeg er født i 75 da, og da står det Ingvild var møteleder. Ja. så på sett og vis så var jeg tapt fra start, da, kan du si. Men akkurat det at det ble partipolitikk, for jeg har alltid vært engasjert og hatt det i meg, at det er gjennom deltagelse du lever. Da. Det å være en tilskuer, det har lite appell til meg. Jeg er enten aktivert, eller så er jeg helt deaktivert. Det hender jo at jeg er da. Sånn at jeg må nok skylde på foreldrene mine som var politisk aktiv, først i SV når de var veldig ung, men i Arbeiderpartiet i all hovedsak. Jeg har jo suttet opp med faren min i kommunestyret på Stjørdal i 16 år ved siden av hverandre. Så jeg har fått det inn med morsmelka. Det er sikkert mange av seerne våre som husker Ole Meyer Kjerkol. Han var jo en aktiv på så mange måter, ja. Psykolog og politiker og jobbet på høyskolen og i det hele tatt, synlig i det trønderske samfunnet. Ja. Men du vet mindre om mora di. Ja, hun var, Bodil. Foreldrene mine er jo egentlig, deres historie er en klassisk distriktsromanse fra 60-70-tallet. Ja. Mora mi kommer fra en veldig liten bygd på Sunnmøre, fra Sæbø i Hjørundfjord. En veldig trang dal, hvor du må gjøre sånn for å se himmelen. Ja. Ikke noe store bruk, sånn som her i Trøndelag. Sånn at enten så flytta du ut og fikk deg arbeid, eller så pendla du. Ganske karrige kår, altså. Og mine besteforeldre, de jobbet på nabogårda. Bestefaren min var snekker. Nå fikk jeg ikke bli kjent med han, for han døde når jeg var veldig liten. Men det er ikke noe store verdier. Ikke noe tøffe kår, altså. Imponerende. Og det er klart for meg som har vært politiker her i Trøndelag og driver mye med distriktsutfordringer, så finnes det distriktsutfordringer veldig mange andre plasser i Norge også, som ikke har hatt den veldig rike ressurstilgangen som vi har her i Trøndelag, med den beste matjorda, de store gårdene. Og her ble jo folk først mett, da. Det ble de ikke i Hjørundfjorden, der mora mi kommer fra. Så hun flytta fra heimplassen sin når hun var 16 år til Ålesund og begynte å jobbe på hotell. Og så flytta hun senere til Oslo og jobbet på kantina på Blindern og møtte farsan fra Namdalen. Ja. Ja. Og så studerte jo faren min på universitetet, da. Og så når han var ferdig, så var det å få seg jobb, da. Og han skrev jo om alkoholistomsorgen som hovedoppgave på slutten av sitt psykologistudie, og fikk en jobb på en alkoholistinstitusjon, som det heter den gangen, på Stjørdal. Så tilfeldighetene gjorde at de havna på Stjørdal. Ja.
Men Stjørdal er en perle og en sentral beliggenhet, så jeg har blitt skikkelig inngrodd stjørdaling, ja. Selv om jeg sånn første generasjon. Da. Og så jeg gift med en som sikkert 10 generasjoner. Han heter Øyan. Og for dem som kjenner Værnes garnison, så ligger den på Øyanmoen. Da. Så det, han har et stedsnavn fra Stjørdal. Ja. Så jeg veldig fornøyd med at det ble Stjørdal. Ja. Altså, vi har jo fått det veldig... Veldig klare inntrykk gjennom den praten vi har hatt, at det travle tider og mye å holde på med, og mange arenaer du skal være til stede på. Men innimellom så må vel også Ingvild Kjerkol ta seg litt fri og koble av litt og fylle på igjen. Da. Selv om man, du får sikkert påfyll igjennom alt det du holder på med også, men, ja. Men hvis du virkelig skal restituere som en annen idrettsutøver og samle krefter, hva finner du på da? Ja, da går jeg i fjellet. Det synes jeg helt, det har blitt mer og mer glad i. I sommer så fikk jeg en fantastisk fjelltur på 7 dager opp med gode venninner som ikke er politikere. Og faktisk den helgen etter årsmøtet i Trøndelag så gikk jeg og Rune, mannen min, trekanten i Trollheimen. Der er det ikke mobildekning. Så det å gå i fjellet og være på hytta til mora mi nå da, i Stugudalen, som egentlig er i familiehytte, det er plass til oss alle, det gir meg veldig mye. Opp med bikkja mi og ungene mine og mannen min. Ja. Ingvild, Kjerkol, tusen takk for at du tok deg tid til å komme og drikke kaffe med oss her i Kaffepraten. Tusen takk for at jeg fikk komme. Kaffepraten i samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderadio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Galleri Midtsel, en butikk fylt av det unike.